ikke at fornuften og empatien seirer i land etter land, England, Bosnia, Tjekkia, Østerrike, Nederland, de har vedtatt forbud, og det bare snakk om tid før også Norge kommer til å gjøre det. Det også for veldig mange andre som må sørge for det, og noen av dem ute på farmene innimellom og tar bilder og dokumenterer, lager videoer som vi helt avhengig av for å kunne vinne den kampen her. Og som kanskje mange av dere vet, så har de fått en klekkelig bot i det siste. Så jeg tenkte å oppfordre alle til å ta opp telefonen og sende en sms til 2484, kodeordet er varslerne, og gi det beløpet som du har mulighet til å gi. Det er snakk om over 500 000 kroner i bot som fire mennesker nå skal dele på. Tusen takk for at dere gir dyrene en stemme. Fortsett å gjøre det. Hjertelig takk for oppmerksomheten.